Vi jobber på å gjøre om mellom enheter for areal. Og det er fortsatt like viktig å kunne de her ordene kilo, hekto, deka og så videre. Areal, det er jo som regel i andre. Fordi vi har to dimensjoner, som man sier. Så det er alltid et kvadrat vi har som grunnenhet her. På lengde så er det en avstand vi har som grunnenhet. Så det er bare en dimensjon. Så for hver gang vi flytter oss mellom enhetene her, så flyttes komma en gang. Mens når vi er i arealsystemet, så flyttes komma to plasser. Komma flyttes to plasser. Per gang, kan du si. Vi flytter oss mellom enheter her. Og grunnen til det, det er jo kanskje ikke så enkelt med en gang å tenke seg til hvorfor det er sånn. Men i en desimeter, som er da en tidels meter, så er det 10 centimeter. Så i en kvadrat decimeter da, så vil det være 10 cm den veien og 10 cm den veien. Så hvis jeg begynte å dele inn her oppover, bortover og 10 oppover sånn, så vil jeg til sammen få 100 sånne små kvadrater her. Så 1 decimeter i andre, det er lik 100 cm i andre. Og hvis vi fortsetter og så går, la oss si, til milli, kvadratmillimeter, så får vi 100 ganger 100 igjen. Og da blir det 10.000. Så for hver gang vi flytter oss her, så går komma to plasser, eller vi får to ekstra nuller. Så det blir to, to, avhengig av hva slags retning vi flytter oss. Vi må flytte komma. Eller legge til null. Så det er da den store forskjellen mellom lengde og areal når du skal gjøre om. Vi kan da se på oppgaven her. Og vi har 803 cm i andre på A. Som skal gjøres til meter i andre. Og meter i andre er jo større enn cent i andre. Men sant, hvis vi først går til decimeter i andre, så må vi først plutselig komme av to plasser. Men så må vi plutselig komme av to plasser til for å komme til meter i andre. Altså til sammen fire plasser. Fordi vi gikk fra centimeter, 1, 2 opp til meter. Så vi må flytte komma 2 ganger 2 plasser. Fordi det vi har her er jo i andre. I andre. Det forteller hvor mange ganger vi flytter komma hver gang vi flytter oss mellom enhetene. Så siden meter i andre er større enn centimeter i andre, så flyttes komma mot venstre. Så hvis vi skriver 803 her, så flytter vi først komma i de tre plassene, og så en plass til, så kommer vi dit. Så det blir 0,0803 meter i andre. Den samme logikken brukes også på de andre oppgavene. 2,5 kilometer i andre. Altså kvadratkilometer. Hvor mange meter i andre er det? Ja, noen ganger så hjelper det å tegne. Men det går også an å telle også ganger med to. Sant? Så hvis det går fra kilometer, så må vi gå 1, 2, 3 ganger ned for å komme til meter.
andre, som er den streken der står da for meter i andre. Så vi må flytte oss 3 ganger 2 plasser. Og kilometer er jo større enn meter, så kommaet må flyttes mot høyre. Så vi skal flytte kommaet 6 plasser. 25, da har vi flyttet 1 plass. 2, 3, 4, 5, 6. Så det blir det her tallet. Kommaet er flyttet 6 plasser. Hvis vi begynner å dele opp her, så ser vi at vi får 2,5 million kvadratmeter. Det er ikke umiddelbart så lett kanskje å se hvorfor det må bli det. Men hvis vi tar 1 kvadratkilometer her, så prøver å tegne den. Det er jo 1 kilometer gange 1 kilometer. Men i hver kilometer så er det jo 1000 meter. Hvis jeg tar 1000 ganger 1000, så kan vi jo legge sammen nullene her, sånn. Så får vi et ettall med 6 nuller bak. Så en kvadratkilometer som det her er, det er lik 1 million. Det virker litt merkelig, men og det tar tid å vende seg til at systemene er sånn som det her, men sånn er det. Jeg kan forklare det her på mange forskjellige måter, men til syvende og sist er det jo du som på en eller annen måte må forstå det. Enten så teller du hvor mange plasser du flytter deg i systemet og ganger med 2, eller så prøv du å tenke litt sånn i kvadrater og finne ut sammenhengen mellom meter i andre og kilometer i andre. Vi går videre på neste side. Der står det på oppgave C. 38 millimeter i andre. Det skal gjøres om til centimeter i andre. Og fra millimeter til centimeter så er det jo bare en plass vi flytter oss. Så kommaet skal flyttes 2 ganger. Spørsmålet er hvilken retning. Hva er minst av de her to? Millimeterne er minst, så kommaet må flyttes mot venstre. Vi skal få ut et mindre tall på det her enn vi har på millimeter. Vi flytter komma i 2 plasser. Først skriver vi 38, og så flytter vi komma i 2 plasser. 1, 2, og så føyer vi 0 til foran der. Så det blir da svaret 0,38 centimeter i andre. På det står det 0,87 decimeter i andre. Lik centimeter i andre. Ja, decimeter er større enn centimeter, men bare en større, så vi flytter komma 1 gang 2 plasser, som er 2 plasser. Og denne gangen skal den flyttes mot høyre, fordi decimeter er større enn centimeter. Da får vi 87 centimeter i andre. E. Der står det 0,024 kilometer i andre. Altså kvadratkilometer. Det skal gjøres om til decimeter i andre. Vi måtte jo flytte oss 3 plasser for å komme til meter, så vi må flytte oss 4 plasser for å komme til decimeter. For hver plass vi flytter oss, så ganger vi med 2. 2 ganger 4, det blir 8. Kommaet skal flyttes 8 plasser. Kilometer er større enn decimeter, så vi skal få ut et større tall enn det vi startet med. Det betyr at kommaet må flyttes mot høyre. Og hvis vi flytter kommaet først 3 plasser, så havner vi bak 24.
Vi kan skrive 24 først. Når vi har flyttet til tre plasser, kommer, så må vi da, har vi da fortsatt fem plasser igjen å flytte kommer. Men siden vi har flyttet kommer bak det bakste tallet, så føyer vi til nuller i stedet for å flytte kommer. Så det blir fem nuller. Så hvis vi prøver å sette hva det her er, så får vi 2,4 millioner kvadratdesimeter. Det kan være litt vanskelig å forholde seg til de tallene man kommer ut med som svar. Her. 4,24 meter i andre er lik millimeter i andre. Så har vi da meter, decimeter, centimeter, millimeter, meter. Vi starter ikke med den, vi hopper over den, og så ser vi decimeter, centimeter, millimeter, det er tre plasser. Og for hver plass må vi flytte oss to ganger, så vi får to ganger tre, det er like seks plasser. Meter er større enn millimeter, så det tallet vi kommer ut med skal være større enn det tallet vi startet med, så kommer man og flyttes mot høyre. Så vi får fire, to, fire, da har vi flyttet to plasser, og så har vi, må vi legge til fire nuller. Sette inn noen sånne små haker, så ser vi at svaret her, det blir jo nesten like den som i forrige oppgave, 4,24 millioner kvadratmillimeter. G, det er vel forhåpentlig den siste. Det er det. 560 kvadratdesimeter. Skal gjøres om til kilometer i andre, kvadratkilometer. Ja, fra decimeter opp til meter så er det en plass, og så er det tre plasser til opp til kilometer, så vi må flytte komma to ganger fire plasser. Og decimeter er mindre enn kilometer, så komma må flyttes mot venstre, altså den, vi må komme ut med et mindre tall. Så vi kan jo skrive opp 560 her, stryken er nullen. Og så flytter komma er først 2, 4, 8. 1, 2, 3 plasser, da har vi 0, da har vi flyttet komma er 3 plasser, da får vi 0,560. Og så skal vi flytte komma enda 5 gang til. Det er for 1, 2, 3, 4, 5, og så skal vi se nå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 plasser hit. Så vi får 0,000056. Vi kan stryke ned nullen som er på slutten. Som svar her. Når vi holder på med sånne omgjøringer, så kan det være mye kommaflytting. Men som regel så lages oppgaven sånn at dere skal slippe å flytte komma så mye. Men det er jo en logikk til det her, og du ser at når du kommer i andre, så må komma flyttes mye mer enn når du bare er på meter, eller liter, eller kilo. Ok, takk for oppmerksomheten.